at de klarer å hente han inn på de siste meterne. Han får til en bra spurt her, og leder Tour de Ski sammenlagt før de siste tre etappene. Og det ble en helt annen dag for Nordtug på langtiden. Bør vel slå en leggkål med mer enn 10 meter på et sånt oppløp, så det var ikke akkurat helt rått, men det må være litt å gå på. Det var et nytt tegn på slutten der. Et slengkyss opp til himmelen, hva betyr det? Nei, må man svare på alt. Nei, du må ikke, men du kan få lov. Nei. En hemmelighet. Det er et nytt opplegg da. Kanskje. Kanskje. Hva tenkte du underveis da? Du var fremme og dro litt der, og så ville du ikke dra litt. Hvordan var kontakten med dere imellom? Hva snakket dere om? Nei, det var mye forskjellige språk der. Jeg tror de fikk russerne hadde flest poster, de fikk sekundering på russisk, så jeg prøvde å spørre Legkov på tysk hvor langt det var til gruppa bak, for det fikk jeg veldig lite informasjon om, så han klarte i hvert fall ikke å formidle det til meg, sånn at jeg skjønte, så... Men Dario fikk sekundering og hørte at det var i 30, og da, jeg synes at når jeg begynte å ta føringen nedover, så var det lettere å få med seg resten av gruppa, og det var planen med at jeg var oppe og tok føring tidlig når jeg begynte å gå slak nedover, det for å få Maxim og Legkov, de gjør litt det samme som jeg gjør egentlig, i hvert fall Maxim, så hvis jeg er hjemme og bidrar da, gjør han det samme, så det må være litt, med tanke på det som skal skje fremover, så tror jeg det var bra at jeg gjorde det, og det kostet ikke for mye.